kimchi? Yeah. Was it good? Yes. She have bangs now. Bangs Garcia. That's what. Just kidding. Mm. So hi guys, quick shopping for dishwasher kasi sira na yung dishwasher namin. So bilis lang. So after namin na install yung dishwasher guys, so lumabas kami dito sa Lothes kumain. Thank you. So this restaurant we went guys, they're the one who made food for the Crown Prince of Norway when he came to Hobleria last time that I've been able to serve him. That was really nice experience. It's such an honor to be able to serve a crown prince like in real. I never dreamed of that I've been able to do that. Alam niyo kung bakit tawang-tawa kami kasi hindi namin naintindihan yung explanation nang nag-serve about this food. Walang nakaintindi kahit yung mga Norwegian na kasama namin. All of the dish we eat guys is very good, super yummy. It's like worth it. The price, it's really tasty, delicious, you can name it. Everything, oh my god, very good. This fish is, oh my goodness, very good. Very delicious. Ingen spandera. Lami dong? Umutaw eh. Bitaw. Diyan man pag-picture. Nakalimot di ay. Ah, sa kuan mo ha? Kasi ko pa nalungkot siguro eh. Lami? Na hinoy. Saan na yung fish? Bau deh ano ini. Bin kakak dong. Ha, ulibin. Kakak. Lami. Bisa na bloom stem. Ngit-ngit man. Thank you so much, Dailin, for the flowers, for the bouquet with flowers and chocolates for our 13th year wedding anniversary. It's so beautiful. You can have your own flower shop now. It's sponsored by Elenita. Yeah. Salamat tay. Good morning! We're going to eat breakfast at the mountain. Mag-picnic kami for breakfast. Maganda yung weather. The weather is so nice. Sun is shining. Haggard naman yung mukha natin guys. Wala pang ligo.
Bad shape. It's bad shape. Hindi na nagtitraining. Wala. Wala. Opla. And we're here. Sumama din si Meow Meow. How are you, Meow Meow? Sitta her inne, altså. Nei. Jeg tror at mamma blir det eneste som styrer på det. Så, Sitte oppe der, ja. så jeg venter alle. Their hideout. Is that your hideout? Nei, Nei. dette er bare hus. Hus? Så kan vi kunne Nei. Å Gud, så det var. Couch? Jeg skal med deg av håret bak, sånn at jeg ikke får det i. Jeg skal gå og hente Har du vannflaske? Nei, Til og med vann. det er egg. Ja. Ja, ikke der nede. Man har bare å spise. Vi kan spise først. Så dere kan leke. Men det er så kjekt. Ja da. Alisa, Meow Meow, Ichiro, silipon Meow Meow. Og pappa, vi var bare barn. Kan du vise hva vi gjør? Når vi gikk til vi var så rike at vi gjorde sånn at So we have eggs. Andrea have omelette. And we have boiled egg. So we have bread for breakfast. Meow Meow. Luklar kayo. And we have fruits. Ay! Meow Meow. Pass. Ja, her. Og så var det sånn at jeg kjøpte badedrakt og kostet 5000. Kjøper du. Jeg kjøpte badedrakt som kostet 5000 Oi. til meg og Alisa. Når jeg og Alisa kjøpte Kain tayo guys. Ja, det fine, for de kostet 5000 og har over 5000. Mer enn 10 000 eller milliarder. Vi har billioner, trillioner, nei, vi har infinity. Har du det? Ja. Hele Det tiden. er ikke bare det. Hele tiden når vi bruker pengene, da kommer accounten vår høyere og høyere med en gang. Du må tenke hvordan dere får det i virkeligheten da. Den er veldig stor og veldig fort, og kan fly høyt til månen. Det er sånn badested til meg og Alicia til å relax. Og en bachelor gjør sånn. Og så gir han oss, og så tar han ut.
og spille for dere. Ja. Ja, når vi vil. Bare. Men av og til så er det låst. For å la meg siden dere vet det er der bare. Kan jeg ta en sånn? Ja. Mm. Var det godt? Ay. Biglang lumamig masyado, wala akong leggings. Yung araw natabunan ng clouds. Malamig na siya. Hey meow meow, are you being naughty? Ha? Nasaktan si Andrea. Ano niya, ganyan. Nei, du må... Ok. Jeg vil ha en egg. Nei, jeg vil ha egg i en matboks. Ja, det kan vi fikse. Og jeg har gitt dem til. Og så vil jeg ha appelsin, nei, med mandarin og jordbær. Sett i hvert på bordet. Ja. Ok, her. Jeg skal gi deg en dag. Ay, katugnaw! Ok. Alicia, du må sitte nede. Malamig, malamig. Jeg skal bare ta appelsin over. Nawala yung araw. Natabunan siya, guys. Alicia, skal du ta din over? Skal du gå med til flyet og leke der, eller gå til badestedet? Vi var så rike at vi hadde til og med et badested. Ano ka ba, sorry ka? Kanskje your dreams turn it to reality? No. No? Beluit si Bleri ka po ikta? Så, ja, men. Buta mo siguro na si Meow Meow. Pappa skulle ikke med sjokolade. Glemte. Ok. Sjokolade. Kanskje vi glemte litt. Da får vi ekstra når vi kommer sånn. Nei. Skal vi gå over da? Er det blind? Han er blind. Nei, han ser det. Lukter det han? Uwi na kami, guys. Ang lamig na ng hangin. Ay, umaraw na naman. Balik na kami. Lang. Wala lang. Nag-breakfast lang sa Ay. Pahangin. Di ba sa atin yung pag tatawag tayo ng hangin or gusto natin mahangin may. Dada, apa? Ay, Ichifardi. Ay, ang hangin. Totoo talaga, no? Pag tawagin mo yung hangin ba? Pag hahangin. Tapos sobrang lamig. May ice. Diyos ko, Lord. Sobrang lamig. Ay, sakit ng kamay ko. Bigla talaga siyang lumamig. Masyado. Pero may mga huni na ng mga ibon, guys. So it's good sign. Soon spring time. Last month na lang to sa winter. Tapos March, spring na. Sarap magbakasyon, guys. Pagod ako. I'm really tired. Kung kung mayaman lang tayo, guys.
Ay, nako. Kailan pa? Thank you guys for watching. Please like, share, and subscribe. Nebo Family Vlog. Be safe everyone. Bye.